President, det har pågått en diskusjon om hvem som låner klær av hvem i norsk politisk debatten de siste 14 dagene. Jeg skal ikke gå inn i den diskusjonen, men det er altså ett punkt hvor Høyre og Arbeiderpartiet i veldig mange år har hatt tilnærmet felles garderobe. Og det er inne i prioriteringen av at vi fortsatt skal utvikle vår olje- og gassektor, sørge for at den grunnlaget for å finansiere velferden som olje og gass har vært hele tiden gjennom, at det skal fortsette. Vi har av og til diskutert organisasjonsmodeller, men vi har vært enige om formålet. Regjeringen står overfor et viktig veiskille, og Arbeiderpartiet står overfor et viktig veiskille i dette. Når man skal ta stilling til spørsmålet om man skal ha konsekvensutredning eller ikke i Lofoten og Vesterålen, så vil et signal om å ikke gjennomføre konsekvensutredning være et signal om at Arbeiderpartiet har flyttet seg i forhold til betydningen av olje- og gassvirksomheten, og at de altså kompromisser vekk det et bredt og stort flertall i det norske samfunnet ønsker, nemlig å få dette konsekvensutredet. Det er nemlig sånn at fylkestingene i Nordland, Troms og Finnmark har vedtatt ja til konsekvensutredning. Regionrådene i Sør-Troms, Lofoten, Salten og Vesterålen har vedtatt ja til konsekvensutredning. 11 av 12 kommuner i Lofoten og Vesterålen har vedtatt ja til konsekvensutredning. Bystyrene i Tromsø, Bodø og Harstad har vedtatt ja til konsekvensutredning. Ja, NHO, LO, Fellesforbundet både lokalt og sentralt har vedtatt ja til konsekvensutredning. Også mange som ikke er sikre på om de er for til slutt å si ja til oljeutvinning i området, mener at det er viktig å få til denne konsekvensutredningen. Og 80% av dette Stortinget, hvis Arbeiderpartiet står for det de før har stått for, er for en konsekvensutredning. Da er min utfordring til statsministeren, om han har tenkt å lytte til dette demokratiet, sørge for å få gjennomført konsekvensutredning for Lofoten og Vesterålen. Statsminister Stoltenberg. Også dette spørsmålet er jeg glad for å få, fordi at olje- og gassnæringen er en veldig viktig næring for Norge. Den har bidratt til verdiskapning, bidratt til inntekter som vi alle har hatt glede av. Men noe av nøkkelen til suksessen til norsk olje- og gassvirksomhet er at vi har gått gradvis fram, forsiktig fram og kunnskapsbasert fram. Det gjorde vi da vi gikk nord for 62. breddegrad, da vi gikk inn i Norskehavet, da vi gikk inn i Barentshavet og de ulike delene av Barentshavet. Og den gradvise, forsiktige tilnærmingen bør vi fortsatt ha, basert på kunnskap. Denne regjeringen har videreført den politikken ved at vi har tildelt store, nye letearealer i flere konsesjonsrunder i Barentshavet, i Norskehavet, i Nordsjøen, men i tillegg så har vi altså åpnet opp for muligheten for å gå videre i helt nye områder ved at vi nå skal sette i gang konsekvensutredning rundt Jan Mayen. Og vi har fått en delelinje med Russland som åpner for å også ta opp spørsmålet om eventuell mulig gass- og oljeleting der. 60% av norske ressurser er ikke utvunnet, så det er altså store ressurser også andre steder enn utenfor Lofoten som kan utvinnes, og vi er godt i gang, og vi har rekordhøyt investeringsnivå på norsk sokkel, slik at bildet av at det er stans i denne virksomheten er feil. Vi investerer mer i olje og gass under denne regjeringen enn under den forrige, og vi har gitt omfattende og et stort antall lete- og utvinningstillatelser under denne regjeringen. Når det så gjelder Nordland 6 og 7 og Troms 2, så er det jo for det første slik at det paradoksale er jo at det vi nå gjør er jo det den forrige regjeringen bestemte, nemlig at vi skulle ta stilling til dette området i forbindelse med en forvaltningsplan. Hvis man hadde, deler av Nordland 6 var åpnet, Bondevik II-regjeringen valgte å stenge det, og sa at dette skulle man ta stilling til i forbindelse med en forvaltningsplan. Da har jeg tenkt å gjøre som Bondevik II-regjeringen faktisk sørget for, nemlig at vi har en forvaltningsplan for disse områdene, og så bestemmer om vi går videre med konsekvensutredning. Hvis det hadde hastet så veldig, så kunne man jo gjort det allerede i 2001, men da stengte man disse områdene. Tilleggsspørsmål, Erna Solberg. Statsministeren snakker mye fort og om mange andre ting enn å svare på spørsmålene når det er ubehagelige spørsmål. Det har vi merket oss over lang tid i disse spørretimene. Mitt spørsmål er tilbake igjen til, har han hørt det store kravet som eksisterer i det norske samfunn for å få gjennomført konsekvensutredningen? Det er altså sånn at vi skal fortsette en politikk med gradvis, forsiktig og kunnskapsbasert utredning før du åpner for et område. Ja, så er tidspunktet nå inne for å ha det gradvise steget det er å gjennomføre en konsekvensutredning, som altså, jeg leser i avisen at store deler av Arbeiderpartiet ønsker seg.
Fremskrittspartiet og Høyre står klar for å si ja til i denne salen, og det er altså en stor etterspørsel etter å få tilgjort lokalt. Alle andre vedtak enn ja til konsekvensutredning nå, som altså er forsinket i forhold til Soria Moria, altså den ene planen som regjeringen har lagt frem, alle andre vedtak enn ja nå kan ikke oppfattes som noe annet enn en utsettelse av hensyn til et mindretall i regjeringen, altså at flertallets ønsker i dette samfunnet nå overprøves av et mindretall. Tilleggsvar statsminister Stoltenberg. Ja, jeg har hørt at veldig mange ønsker konsekvensutredning. Jeg har også sett at det er andre som har andre meninger, og så er vi gode til å finne gode løsninger i dette landet. Og så prøvde jeg også å få fram at selv om disse områdene selvsagt er viktige, så er det også andre store områder, betydelig potensial for lete- og utvinningsvirksomhet andre steder på norsk sokkel, og vi er altså godt i gang med rekordhøyt investeringsnivå på norsk sokkel under denne regjeringen. Så det er ikke slik at dette er det eneste interessante området, det er også andre områder, Jan Mayen, andre områder vi er i gang med. Og så var bare mitt lille polemiske poeng, det var at dette var områder som dels var åpnet i 2001, og den ideen med å ha en forvaltningsplan for å ta stilling til konsekvensutredning, det var ikke min idé. Det var en annen regjeringsidé, men det synes jeg er en helt utmerket idé blant de forslag jeg faktisk synes var gode, og så vi nå sørger for at vi da følger opp ved å ha en forvaltningsplan før vi tar stilling til spørsmålet om konsekvensutredning.